Ok, greit. Der slakta den. Kom her. Der er ferdig med den. Det er deilig. Greit. Hvor er det? Bare kom hit og spise. Så jeg kjenner litt sånne lange flate. Ja. Det er bedre å dele på midten, fordi da blir de sånn lokk, skjønner du? De er så lange. De er så breie, da. Har du bra batteri nå?
Man kan ikke se ned for all dampen. Eller? Ferdig. Andre. Det er til meg. Ferdig. Litt til. Ferdig.